Vi lager en kort løsningsvideo til oppgave 1G som mange lurer på. Og det dreier seg om det fotballaget Tufte IL som skårer mål i kamper. Og sannsynlighet for at det er over to kamper, så er summen av mål lik 4 over to kamper. Og da vil jeg, det var oppgave 1G, altså summen av mål over kamp nummer 15 og kamp nummer 19, at summen av det lik 4. Og da står det en fotnote her, og den fotnoten er veldig behjelpelig. Og den sier følgende. Det er da at det er sannsynligheten for å score 4 mål over to kamper, det er, spiller ingen rolle om det er kamp nummer 15 og nummer 19. For det at siden kampene er uavhengige, så det å score 2 mål over to hvilke som helst spesifikke kamper, det er det samme som å score 2 mål over kamp nummer 15 og 19. Det har ikke noen betydning om det er hvilken nummer kamp det er. Men det, å score, det er flere måter å score 4 kamper på, og med det mener jeg faktisk at det er 5 måter. Så hvis begivenheten A for å score i den første kampen er å score for eksempel 4 mål og 0 i den andre, så ser vi at det her, da scorer vi 4 mål i den første og 0 i den andre. Det er en måte å score 4 mål på over to kamper. Eller vi kan score A0 og A4. Så betyr det at det her er en annen måte å score 4 mål over to kamper på. Eller A3-1 eller A1-3 eller til slutt A2-2. Så det er totalt 5 måter. Totalt 5 måter å score 4 mål over to kamper på. Men det her er jo eller. Og den setningen vi kan bruke da med eller, det er jo addisjonssetningen. Og så er spørsmålet, er det her den spesielle eller den generelle? Da kan vi se på at hvis vi for eksempel har 4-0, så kan vi ikke samtidig ha 0-4. Altså de overlapper ikke hverandre. Så hvis vi har, hvis vi skårer 4 mål i den andre og 4 mål i den ene og 0 i den andre, da er ikke det overlappende med å score 0 mål i den første og 4 i den andre. Altså har ikke noe med hverandre å gjøre. Altså hvis du har det ene, så kan du ikke ha det andre. Så de overlapper ikke, de er disjunkt. Og da kan vi bruke en spesielle addisjonssetning som sier at eller-sannsynligheten blir bare pluss. Pluss P av den neste, pluss P av den der, pluss P av den der, pluss P av den der. Så det første steget her, så bruker vi addisjonssetningen. Den spesielle. Fordi at den hendelsen, eller den sammensatte hendelsen, og den sammensatte hendelsen er disjunkte. Det der er en og-sannsynlighet. Og da kan vi også bruke en annen setning, nemlig multiplikasjonssetninga.
for en og sannsynlighet har noe med multiplikasjonssetninger å gjøre. Og da spørsmålet, da har vi i oppgaven så antar vi at kampene er uavhengige av hverandre. Det betyr at den ene kampen har ingenting med den andre å gjøre, de er uavhengige per antagelse. Det sto i oppgaveteksten. Jo, men når vi har uavhengighet og kan bruke multiplikasjonssetninger, da tar vi bare den ene og ganger den andre. A4 ganger A0, slik at da blir den ågen her blir til gange, pluss P av A0 gange med åg, P av A4, pluss P av A3 gange P av A1, pluss P av A1 gange P av A3, pluss, og til slutt A2 gange P av A2. Men dette er jo bare sannsynligheten for å score fire mål i en kamp. Og det var jo oppgitt i sannsynlighetsfordelingen i oppgaven. Og det var jo 15. Så denne er 0,15. 0,15. Og skårer 0 mål i en kamp er 10%. 0,10. Pluss. Og skårer 0 mål er 10%. Gange skårer 4 mål. 0,15. Pluss. Skårer 3 mål er 0,15. Gange ett mål, som 0,25. Pluss skårer ett mål, 0,25. Gange tre mål, som 0,15. Pluss to mål, som 0,20. Gange 0,20. Og da får vi 0,145 her. Altså 14%. Med andre ord, sannsynligheten for å score fire mål over to kamper er 14%, og da er det to steg som er viktige. Steg 1, vi bruker den eller sannsynligheten her med addisjonssetninger, og erkjenner at den sammensatte begivenheten her og den der er disjunkt, altså at de ikke overlapper. Deretter så bruker vi at og sannsynligheten her er bare et produkt ved å bruke en spesiell multiplikasjonssetning. Så her bruker vi addisjon, her bruker vi multiplikasjonssetning. Og det er to viktige steg for å løse en oppgave her. Multsetning. Og for å få full pott på denne oppgaven så må dere ha med og vise at dere har brukt de to setningene.